Jeg heter Leif Bognøy og jobber her på Nordland Fisk på fiskemottaket her. Og så er jeg fisker utenom. Fisker, det er det som står mitt hjerte nærmest å komme seg på sjø. Ja, når jeg kommer båten inn her med fisk, så skal hver eneste båt ha da fisken isa ned. Fisken skal være isa ombord. Og så blir han tatt på land her, inn og vegd. Og da blir det også skrevet en sluttseddel, så for da at hvert fiskeslag blir dokumentert hvor mye det blir tatt opp av havet. Og her er jo fiskeslag som er rødlista, og her er fiskeslag som er MSC-godkjente i vårt distrikt, som bærekraftige ressurser. Sei er den store vinneren. Den øker da på med i vårt distrikt voldsomt. Lettest å fiske på. Og da gjør at fiskerne får en god inntjening til å drive. Så er det breiflabb, en del som fisker, men den går jo da enten går en del på restaurant, markedet, eller så blir den eksportert. Jeg er jo litt sånn utradisjonell da. Så da at jeg liker å prøve alt. Ja, alt må enten smakes på, enten det er rått eller kokt eller steikt. Så, men uansett så kommer seien fram som en av de som er mest smak. Kontra med korona som vi har fått nå i år, så er det bare veldig spesielt. Altså, en beit egentlig ingenting. En kan ikke planlegge. Det er den største problemet. Tidligere så planla du visste hva, omtrent hva kunderne ville ha. Og liksom la en plan etter det. Men sånn er det ikke. Jeg heter Ruben og jobber som fisker. En vanlig arbeidsdag for meg, den begynner normalt sett tidlig om morgenen. Og ja, så står jeg og drar garn hovedsakelig og får fangsten ombord og inn her og leverer den. For å få et godt sluttprodukt på fisken, så må du få rask utblødning og rask nedkjøling på fisken. Så er det jo da fiskeren sin jobb er å prøve å etterstrøve det. Her på disse kanter så blir det jo litt roligere, da er det jo mye mindre kvantum. Så her tar vi det litt mer rolig. Når vi er oppe i Lofoten og der omkring, så er det jo mye mer hektisk, mye større dagskvantum. Og, ja. Så det er jo litt veldig forskjell på de sesongene der da. Og så er det selvfølgelig været. Vinterhalvår er jo mye mer utfordrende med tanke på vær enn det sommerhalvåret. Hvis det er noen kokker her ute som lurer på hvordan vi fisker og jobber med fiske, så er det hjertelig velkommen til å være med en tur på havet. Egentlig vi deler det nesten opp i sånn 4-5 perioder på året. Altså alltid så når vi får januar, februar og mars, så skal absolutt alle ha torsk. Uansett. Og da er jo det mest tilgang på torsk her i vårt område. Det er jo litt spesielt når vi kommer ut i disse distriktene her, sant? Da bruker vi veldig mye levende torsk, sant? Som er jo et fenomen som egentlig bare er her, nesten. Folk skal ha en levende, han skal sprele, han skal darne hjem. Og så kommer da en skreisesong. Og da er plutselig den torsken som vi har her, da er ikke den god nok. Så da er ingen som skal ha torsk. Da skal jeg ha skrei. Så da må vi kjøpe inn en del skrei nordifra. For å dekke mens vi har torsk som ligger her som vi må selge ut igjen. Så ikke folk skal. Så det er litt sånn som jeg synes selv er veldig sånn løye. Ja. Så går det over på sei i hovedsak. Da resten til våren. Så kommer sommeren, da er det mange ganger litt begrenset. Vi har en god periode på i mars, da er det nok så mye hysa. Da er jo den store. April, da kommer lyren. Og så på sommeren, da er det nok så rolig. Så da får vi liksom avvikle, men det er sei det også. Og da kommer i august igjen, da begynner liksom folk å ta seg opp. Men da begynner litt på brosma og sånt, da ønsker folk mer brosma og sånt. Og når vi da kommer ut av, og breiflabb er det veldig mye på sommeren. Og utover til nå. Nå kommer vi ut i oktober, da begynner folk liksom å redusere der fiskeriet på breiflabben. På grunn av det er så dårlige værutsikter og sånt, du skal være vest på havet.
Det har vært fisket litt breiflabb inn i fjordene, men ikke de mengdene som er på sommeren. Men det er jo noe utover priserne stiger på breiflabb. Ja. Og så når vi da nærmer oss frem til jul, og da er det veldig viktig med den torsken igjen. Ja. Så det er liksom en syklus, men vi tar imot alle typer av fisk. Og litt spennende arter, det er veldig kjekt. Godt samarbeid med havforskningen på ting som de er nye arter i våre farvatten. Og prøver liksom å oppjustere dem, at de får de data de trenger. Der er jo noen ting som du ikke bør gjøre. Hvis du skal ha vill piggvar for eksempel, så setter du ikke den opp i desember. Da har du virkelig et problem. I hvert fall hvis gjestene har lyst på det. Den må du bruke om sommeren. Ja, det er sånn og samme. Du skal jo ha flott langer, sant? Så bruk da når langer er på det fineste. Sant? Og ønsker jo gjerne at restauranter hadde brukt gjerne litt mer sånn rogn innmat på den måten av andre fiskeslag enn torsk. For eksempel langerogn er jo den fineste rognen du kan få. Og den er jo den vanlige forbruker også. Det er torskerogn, men langerogn er mye, mye finere. Det vet de i alle andre land enn i Norge. Det er litt spesielt. Ja. Vi er litt tradisjonelle. Sant? Vi har alltid gjort det. Min bestefar åt det. Min far åt det, og jeg åt det. Ja. Men på grunn av noe at det er veldig mange flinke sjømatkokker og alt, så er folk begynt å prøve nye ting. Ja. Og da er jeg imponerende. De har gjort en kjempejobb.